Majestet Kongen kom til byggeplassen 18. juni 1969 for høytidlig å legge ned grunnstenen. Kongen blir fulgt inn på byggeplassen av blant andre forsvarsministeren, statsråd Otto Grieg Tidemann, og forsvarssjefen, admiral Folke Hauger Johansen, som skulle bli den første sjef for den integrerte forsvarets overkommando. Direktør Harald Rognhaug, sjef for forsvarets bygningstjeneste, åpnet seremonien. Nedlegging av grunnstenen er en spesiell begivenhet i denne planen, og som vi gjerne vil markere nå i dag. Jeg vil få lov å overlate ordet til den mann som først og fremst har æren for at prosjektet er kommet så langt i sin virkeliggjørelse, og samtidig tillater jeg meg å gratulere med dagen, statsråd Grieg Tidemann. Deres Majestet, herr Odelstingspresident, admiral, mine damer og herrer. Vi er i forsvaret dypt takknemlige for Deres Majestets nærvær her i dag. For oss er jo dette en merkedag. Det er vår plikt å være mest mulig effektive og gjøre så mye som mulig ut av de midler vårt folk offrer på vårt lands forsvar. Vi har tatt sikte på at det skal bli nøkternt, men tidsmessig. Det vil bli kalt forsvarsbygget. Jeg har den ære å be Deres Majestet nedlegge grunnstenen. Herr statsråd, mine damer og herrer. Jeg er glad for å ha kunnet vært til stede her og nedlagt grunnstenen til dette store administrasjonsbygg for forsvaret. Det er, så vidt jeg vet, det første store administrasjonsbygget som har vært bygget for forsvaret på nesten 100 år. Jeg vil, for jeg går fra denne plassen, for å takke alle som har bidratt til å realisere reisningen av dette bygg til nå, og håpe at også de i den tiden som er fremme til bygningen skal avleveres og tas til sitt rette bruk, vil ha glede og trivsel i sitt arbeide. Med dette håper jeg at bygget vil svare til sin hensikt på alle vis. Takk. Etter at høytideligheten var over, ble kongen orientert om bygget på en stor modell. Helt fra begynnelsen tok man sikte på et nøkternt og hensiktsmessig kontorbygg for noe over 1000 mennesker. Byggets største lengde er 117 meter, og største bredde 80,70 meter. Grunnflaten i bygget er på 6000 kvadratmeter. Siden av bygningskomplekset er hovedinngangen, og en vare- og transportinngang ligger i underetasjen. Trafikken mellom etasjen er løst med en hovedtrapp, plassert sentralt i bygget, og 7 bitrapper. Både innvendig og utvendig var det forutsatt brukt materialer med et solid og robust preg. Ytterveggene er av armert betong som er meislet, noe som gir nettopp det tilsiktede, robuste preg. Det er konvensjonelt ført opp uten å gjøre forsøk på spesielle eksperimenter. Det er hva ekspertene kaller et plassstøpt hus.
De ført opp med en høy grad av fleksibilitet for øyet. Det betyr blant annet at skilleveggene mellom kontorene enkelt kan flyttes uten at korridordører, ventilasjonskanaler, elektriske anlegg eller sambandsinstallasjoner krever synderlig omlegging. Desember 1970 var igjen Hans Majestet æresgjest. Ikke lenger på en byggeplass, men nå i en permanent arbeidsplass. Denne gangen kom kongen for offisielt å åpne bygget under nærvær av en lang rekke gjester fra storting, regjering og forskjellige administrasjonsleder. Og dessuten var Hans Kongelige Høyhet kronprinsen gjest. Deres Majestet, Deres Kongelige Høyhet, herrestatsråder, admiral, mine damer og herrer. Jeg har den store ære og glede å ønske samtlige vel møtt hit til innvielsen av forsvarsbygget. Slik ønsket direktør Rognhaug velkommen og ga ordet til forsvarssjefen, admiral Folke Hauger Johansen. Deres Majestet, Deres Kongelige Høyhet, mine herrer statsråder, ærede forsamling. Forsvarsministeren har utnevnt meg til husvert for dette hovedkvarter som vi nå har etablert oss i. Og det er blant annet i den egenskap at jeg gjerne vil få lov til å si noen ord. Så vidt jeg nå kan bedømme, har vi fått et tilholdssted hvor begrepet rasjonalisering virkelig kan bety effektivitet, og ikke bare et slagord til trøst for bevilgende myndigheter. Det er en stor, en viktig begivenhet vi markerer her i dag. Jeg tillater meg å anmode Deres Majestet om å markere innvielsen av vårt hovedkvarter. Herr statsråd, herr admiral, mine damer og herrer, jeg er østkommet med glede. Oppmodningen fra admiralen om å erklære dette bygget for åpne for sin bruk. Jeg vil gjerne begynne med å uttale en takk til alle som har bidratt til å muliggjøre og realisere den idé som lå i å skaffe et samlet bygg, samlet oppholdssted, kontor med nødvendige tillegg for forsvarets øverste politiske og militære ledelse. Det er særlig en glede å kunne konstatere at de tidsfrister som ble satt i sin tid for realiseringen av det praktiske utformingen av dette bygg er blitt overholdt på en sånn måte. I håp om at de forventninger til rasjonell utnytting av arbeidskraften innenfor disse organisasjoner som hører til dette hus, erklærer jeg det for ferdig og til tatt i sitt rettmessige bruk. Daglig administrator, oberstløytnant Arne Sørensen, har som en noe av et kompleks å passe på, og utvilsomt nok å gjøre med å få alle detaljer i et nytt bygg til å fungere etter ønske. Generalinspektøren for luftforsvaret på sitt kontor. Hærmuseet har samlet en del gamle dekorative håndvåpen, som er hengt opp blant annet i møte foredragssalen i første etasje i midtblokken. I
I representasjonsrommet er de to endeveggene klept med sponplater, som laminert med fotografiske forstørrelser av gamle stikk fra krigshistoriske begivenheter. I vestibylen har Arne Durban ansvaret for et bronserelief som symboliserer vernetanken. I den minste kantinesalen har billedhoggeren Fritz Rød dekorert to motstående teglstensvegger med keramikkfliser. Et stort flosseteppe på endeveggen i den største kantinesalen er tegnet av maleren Knut Romor og vevet av Annelise Knutsson. Og slik ligger Forsvarsbygget, en av landets største arbeidsplasser. Et uttrykk for en radikal forandring av Forsvarets ledelse, og med forsvarsminister og forsvarssjef under samme tak. Nå skal både bygget og den nye formen for ledelse prøves i det praktiske arbeid i årene fremover.